For nå, våre neste gjester, de møttes på en hjemme-alene-fest i Bergen på 90-tallet, og har vært kompiser siden. Nå har begge stor suksess som plateartister, og for første gang så har de lagd musikk sammen. Se på disse gutta. Falla inn og ut av kjærlighet, rett opp og ned. Ramla inn i en lærlighet, rett opp og ned. Du kan hoppe i det med meg, rett opp og ned. Du kan gå på trynet med meg, rett opp og ned. For det en svær sirkel rundt den firkantede boksen som vi lever. Ta godt imot Lars Vaular og Jon Olav Nilsen. Så hyggelig. Hei, velkommen. Velkommen hit begge to. Og gratulerer med strålende kritikken for en ny platte, Lars. Morgon! Og første singel fra denne platta, det en låt dere har skrevet sammen. Og vi skal spille den for oss litt senere, men først så tenkte jeg, dere har jo vært kompiser lenge. Når var det dere første gang dere møttes? Det mange år siden. Det var uklart i mitt hode i alle fall. Ja, det... Men det var en fest involvert. Ja, det var det. Men vennskapet da ble større enn festen. Så. Ja, nettopp. Så herfor sitter vi her nå. Men hvor var dette? Var det... Det var hjemme hos noen. Ja. Ganske sikkert. Sikkert på en nøytral grunn nok, i og med at han for Åsane, jeg er for Loddefjord. Ja. Egentlig... Ja, for det liksom... Det viktig hvilken bydel man kommer fra i Bergen. Du tuller ikke med det, liksom. Det sant, ja. Ja. Jeg har hørt at dere skulka skolen sammen. Altså, jeg skulket skolen, min skole, Lars skulket sin skole. Og av og til treffes vi på midten, og liksom, er du her også, liksom? Ok, men dere skulka fra hver deres skole, på en måte? Ja. Var det planlagt skulking, i og med at dere traff hverandre på midten? Nei, det var mer kanskje det at det var god sjans for at det var noen annen som skulket, og så okay. Ringte du, og så var det, ja, jeg går og gjør det, så... Ja. La oss skulke, liksom. Hva gjorde dere når dere skulka og traff hverandre på midten? Nei, det kunne jo være litt forskjellig, det. Ja. Av de tingene vi kan si på TV, så var vi av til på biblioteket. Ja. Anne, skulka du i skolen, eller? Jeg skulket mest gym. Skulket jeg. Det ser man, ja. Ja, det ser man, ja. Det straffer seg i lengden, det vet du. Når du... Ja, gjorde du var en av dem? Ja, den skulka... Hva vi gjorde? Ja. Jeg gikk på kafé. Ja. Det kan jeg godt si høyt til alle. Vi gikk på Fru Blom, som ikke finnes lenger. Nettopp. Men Nora, du har vunnet Årets Spellemann for beste rockalbum. Mm. Men du startet også som i hiphop-miljøet, du startet også som rapper. Jeg vil ikke kalle meg rapper, men jeg var noe... Jeg drev jo på og leflet jo med det som ung. Og... Men det var på en måte den... subkulturen som vi som på en måte var litt sånn opprørsk og fant tilhørighet i. Ja. Men var Jon Olav god til å rappe? Ja, han var jo favorittrapperen min. Men... Han var favorittrapperen din? Ja, helt klart. Det er ikke gærent. Nei. Du smiler sånn... Jeg klarer ikke helt å lese smilet ditt her nå. Nei, ikke prøv på det her, da. Jeg tror meg. Men hva syns du selv den gangen? Nei, jeg var veldig ukomfortabel med det. Å rappe. Så derfor måtte jeg slutte. Og så merket jeg at jeg alltid vært god til å fortelle. Men hvis du bare forteller, så er det ingen som hører på. Så derfor begynte jeg å synge, for da ville alle høre på. Mm. Det har jo gått veldig bra. Det har jo gått veldig fint. Hører dere på hverandres musikk? Jeg liker alltid å høre hva han syns om det jeg lager. Og det er jo viktig for meg. Og de viktigste, på en måte... Folk spør alltid sånn her, ja, skal du lage hits og bla bla bla, hvem lager du musikken din for? Men jeg lager egentlig musikken din for meg selv først, og så typisk sånn 10-15 mennesker av mine venner som da kanskje er i deres lokale. Mm. Og Olav er en av de viktigste sånn sett, liksom.
Men hvordan gir du ærlig tilbakemelding, Jonas? Ja, eller pakker du det inn? Nei, jeg er så dårlig på sånne shift-rapping. Det er veldig, veldig, veldig greit da, at trenger ikke forholde seg til sånne ting som å fornærme noe, fordi at... Ja, der er vi ganske privilegiert, at overfor hverandre så... La oss kanskje si, altså, du er helt idiot, Igor. Og det går helt greit. Og jeg hører på det, for jeg vet at han sier det uten en agenda. Ja. Og det er litt det forholdet vi har. Hvis Lars sitter i lokalet, og vi øver på en ny sang, så kan han si det han føler om det. Og så kan jeg være sånn, nei, eller ja. Mm. Sånn. Så respekt, maner du? Det er gjensidig respekt? Ja. Det er mer respekt, maner du? Ja, veldig kodekser. Har du en skuespillerkollega som du får ærlig tilbakemelding til? Ja, jeg opplever egentlig at jeg har flere sånn i, når vi er i produksjon, at jeg kan ha det. Men, eller det er jo egentlig hele mitt virke går ut på. Jeg kjenner veldig godt igjen det man sier, men jeg tenker når, at grunnlaget for å kunne gi den type ærlig tilbakemelding er jo nettopp at man vet at man i bånd har en respekt. For ellers så ville jeg bli utrolig såret hvis noen sa du er dritdårlig i den scenen, jeg synes ikke du har skjønt noen ting. Hvis ikke jeg trodde eller følte at vedkommende i utgangspunktet respekterte meg og syntes jeg var bra, så ville jeg jo blitt lei meg og kanskje forbanna. Men den låten dere har skrevet nå, som i en siste dans, som dere skal spille for oss litt senere i sendingen, hvilken idé var det? Folk har jo spurt i 3 år nå, hvor tid skal deg og Lars lage en sang. Og vi har egentlig vært sånn, vi trenger ikke det vi. Nei. Men så nå bare var det sånn at nå det føltes jævlig riktig. Og jeg føler meg veldig sånn privilegiert at den er på Lars sin nye skive, som er det beste albumet, eller som jeg sier, det første albumet han har laget. Det er en veldig fin låt. Ja. Veldig fin. Men en annen ting dere skal gjøre sammen nå, det skjer jo på søndag. Da er det cupfinale. Brann mot Ålesund. Brann Ålesund. Du ser. Ja. Og det er brannfargen på neglene, det er frekt. Men hvor hardcore fans er dere? Altså, du er jo nødt til det, på en måte. Ja, det. Vi har ikke noe valg. Vi er guilty by association, så det er jo... Nei, vi står innenfor byen vår. Vi gjør det. Ja.